Matchfixen eskalerer i tysk laget. Sverige leder 1-0. Det her minner jo om Tyskland-Mexico. Ja, det gjør det. Og svenskene, vi sto her begge og sa at svenskene for treg. Men det kanskje, altså Tyskland har jo rett og slett ingenting å by på. Og svenskene mye tøffere i presset enn de var mot Sør-Korea. Og enn her skjedde de egentlig på et år. Så det her ordentlig imponerende. Det ikke tilfellig at Sverige leder, for det har kommet gang etter gang etter gang. Ja, det. Tyskland har jo presset opp, og Sverige har jo gjort det bra i forsvar med en veldig viktig skjerming, som var jo en strålende enkeltmannsprestasjon ute i matchen der. Men Sverige har jo ledet fortjent, faktisk. De kommer til sjanser og kommer seg gjennom gang etter gang. Flere 100% sjanser, de kunne lede av 2-0. Men Tyskland har også hatt sjanser da, altså. Det har de, men det mye som ikke fungerer. Hva sier Joachim Löw nå i pausen, tror dere? Nei, altså, jeg jo redd for at han har to valg, og det jo enten å bli veldig, veldig sint, eller å sitte der og være skuffet. Jeg har vanskeligheter for å se det her tyske laget som har hatt så mye trøbbel i inngangen til kampen, at de klarer jo å komme fram med en god plan, fordi de gjør jo det de skal, men de gjør det bare ikke bra nok. Og når du har spillere som Thomas Müller, som ser iskald ut, han kommer til sjanser, men når det gjelder, så den der, så... Jogelov har en stor jobb I pausen. Jeg tror ikke han gjør noen bytter nå, eller det jo, har jo måttet gjøre et bytte tvunget på grunn av skade, og det uro ute på banen I det tyske laget. De var jo best før bytte, så jeg tror ikke han gjør noen store skifter nå I pausa. For de jo isolert sett gode nok, de spillerne. Så han må bare snu de mentalt, men det jo ikke lett. Så det har også vært en straffesituasjon I kampen, og da passer det godt å få en litt ekspertise, Svein Erik Edvardsen og Nikolaj Delberg, du kan ta over stafettpinn, så kommer vi tilbake etter kampen. Tusen takk skal du ha, Øyvind. For vi har fått ordentlig kompetanse inn I studio her nå for å diskutere det nye systemet Video Assistant Refereeing, Svein Erik Edvardsen. Kan ikke du... Kjapt før vi går over til å snakke om situasjonen med Markus Berg blant annet, og vi skal snakke litt om Mitrovic I går og Kane mot Tunisia, alle omdiskuterte situasjoner hvor folk har bedt om VAR. Kan ikke du aller først forklare hva VAR? Det kan jeg gjøre. Nå sitter det fire videodommere I et eget rom I Russland, og dem har kommunikasjon med dommeren. Og hele hensikten at det skal gå raskt, og man skal få maksimalt ut av... VAR-systemet som skal medføre at rettferdigheten skal seire, og det kun såkalte clear error-situasjoner som VAR skal bryte inn I. Og når du sier clear error, hva betyr det? Nei, det helt åpenbare feil. For eksempel at dommeren dømmer straffe, og så viser det seg at det skulle ikke vært straffe. For eksempel I går, da Neymar fikk et straffespark som dommeren da dømte, da fikk dommeren beskjed fra videoassistentdommerne om å ta seg en tur ut, og sjekke på nytt. Og da det viktig å presisere at det dommeren som bestemmer om han vil gå ut. Videoassistentdommerne har kun en anbefalingsplikt, og anbefalte da Bjørn Kuipers I går å løpe ut og se en gang til, og det gjorde han. Og etter at han da hadde sett TV-bildene, så fant han ut at Neymar ikke fortjente straffespark. Han vurderte det også dit hen at det ikke var filming, men at det rett og slett var en feil avlåsning, og derfor så ble spillet gjennomtatt med dropp. Mm. Men han kunne gitt Neymar gult kort for filming etter å ha sett situasjonen? Det kunne han. Hadde han oppfattet at Neymar filmet eller overspilte, så kunne han ha annullert straffesparket og gitt gult kort til Neymar for filming og indirekte frispark utover. Men I situasjonen I går så oppfattet som sagt Kuipers ikke at Neymar filmet eller overspilte. Han oppfattet bare at det var en normal kontaktsituasjon, og derfor ble det dropp og ikke kort og ikke straffespark. Mm. Og så det dette her at VAR tar kun for seg fire situasjoner, og det altså da straffespark, det mål, eller målforskjelser som kan føre til annullerte mål. Ja. Røde kort, det da direkte røde kort, eller teller to gule kort inn der, vet du? Nei, det skal igjen en clear error, og det klart at hvis det en som slår ned en spiller bak dommerens rygg, så kommer VAR til å bryte inn. Og så det en ting til I tillegg til det du nevnte, og det at hvis du gir kort til feil person. Riktig. Altså hvis nummer 8 skal ha gult kort, og du gir det til nummer 9, så får du beskjed om at det skal korrigeres. Og det skjedde I sist kamp hvor Frankrike var involvert. Det gjorde det, ja. Det gjorde det. Ja, riktig, riktig. Ok, men så har vi jo disse fire situasjoner. Hvorfor det ikke tatt på mer, eller altså flere situasjoner? Hvorfor det ikke sånn at vi kan få VAR for eksempel på... Ja, corner eller innkast eller den type ting? Nei, fordi at igjen, protokollen til IFAB som har utarbeidet den som nå FIFA, som nå FIFA følger I VM så nok, eller altså sånn jeg tolker det etter å ha sett mange VM-kamper så det helt åpenbart at lista for clear error veldig, veldig høy man bryter ikke inn på skjønnsmessige avgjørelser for eksempel den straffesituasjonen vi så her nå mellom Sverige og Tyskland så mener jo hele Sverige og halve Skandinavia at det var straffe mens jeg tror nok de I Tyskland mener at det ikke var straffe
Dommeren Simon Marchinak, som jeg hadde gleden av å være med i EM i 2016 i Frankrike, han oppfattet dette som en vanlig kontaktsituasjon. Han oppfattet det ikke som straffespark, og han vinket det videre. Og selvfølgelig har han da kommunikasjon med VAR, og VAR mente da at det ikke var en clear error. Hadde VAR oppfattet det som en clear error, altså et soleklart straffespark, så hadde dommeren i dag fått beskjed om å ta en titt hvis han ønsket det selv. Men han kan da, som du sier, hvis han ønsker det selv, altså vi ser ofte folk rope på VAR, ikke sant? Gjør dette her i VAR, tegne denne firkanten med hendene, kom igjen, få dommeren til å se denne videoen. Men hvis han får denne anbefalingen på øret nå, bør du gå og se på videoen, Kappers, kan han velge å si nei? Det kan han. Det fortsatt dommeren som bestemmer om han skal kjøre en såkalt on-field review, og jeg har vel fortsatt til gode å se at dommerne ikke følger den anbefalingen, men det egentlig det samme som når man dømmer eliteserien i fotball, hvor vi får innspill fra assistentdommerne og fjerdedommeren på headset, og det en anbefaling til meg da som dommer, og så er det opp til meg om jeg følger den anbefalingen eller ikke. Men det klart at jeg ganske sikker på at de fleste dommerne i VM tar seg en tur ut og kikker hvis man får en anbefaling fra VAR. Men når det sagt, man trenger ikke å følge anbefalingen. Hvis du blåser straffe og får beskjed om å ta en tur ut og kikke, og du mener fortsatt at du hadde rett, men var sitt innspill tas ikke til følge, så det fortsatt dommeren som bestemmer. Men han kan velge å ikke se på videoen i det hele tatt, altså. Det kan han også, men igjen, jeg har til gode å se at en dommer ikke ønsker å sjekke når han får en anbefaling fra VAR. Og så ser vi også situasjoner hvor spillere kommer opp og roper etter VAR. Nå må du se på VAR. Og da har vi også sett dommere ta seg til øret og så be dem roe ned. Du snakket om et eksempel hvor Ramos av alle spillere faktisk var den første til å gi seg etter at dette skjedde. Hvorfor viste han sånn? Nei, jeg la veldig merke til den situasjonen fordi at jeg så selvfølgelig Portugal og Spania, og Ronaldo ble tatt nesten med en gang kampen hadde startet. Og Rocky da fra Italia dømte straffespark, og det var jo naturligvis ikke de fra Spania enige i. Og anført av da Ramos i front, så kommer jo halve Spania rundt dommeren. Og jeg la merke at dommeren gjorde bare sånn da. Altså han pekte seg på øret og sier med hele sitt kroppsspråk at slapp av Spania. Jeg har fått beskjed om at min avgjørelse var riktig, så bare gå unna. Og det var utrolig hvor preventivt det var. Spania med Ramos i spissen tusla unna. Fordi at man da skjønte at ok, han blåste straffe, og han har fått bekreftet at det var ok, så vær så snill å gå unna. Så var det en veldig god preventiv effekt. Mm. Og det samme skjedde jo her i Prinsens Hage da Markus Berg ropte på straffe for Sverige litt ute i kampen her når han var igjennom. Bildene viste at, du kalte det en 50-50 situasjon i sted, men bildene viste at han, og de kan du for så vidt se selv på nettet, hos både TV2 og NRK, men viste at han var borte med beinet. Da gjorde dommeren det samme. Da tok han seg til øret og sa, slapp av gutter, jeg har fått beskjed om at det ok. Ja, og det en typisk sånn gråsånne situasjon. Jeg tror ikke dommeren hadde hatt store problemer med å forsvare hvis han hadde blåst straffespark, men han har heller ikke noen problemer med å forsvare at han ikke blåste straffespark. Så i fotball så er det noen black and white situasjoner, det noen gråsånne situasjoner, og skjermen blir aldri borte med fotball. Og jeg oppfatter også den situasjonen her, etter å ha sett bilder i mange forskjellige vinkler, at det en gråsånne situasjon. Ingen hadde sagt noe hvis du hadde blåst straffe, og det ingen grunn til å protestere så mye for at man ikke blåser heller. Det kroppskontakt. Selvfølgelig tyskeren litt på svensken, men igjen, jeg synes det ikke noen åpenbar feil å ikke dømme straffe. Og jeg noterte meg at VAR støttet meg i den situasjonen. Riktig. Og så var det, må vi snakke om Mitrovic og, så kan jeg si, Mitrovic og Schweiz i går, hvor Mitrovic får et innlegg, skal gjøre sitt beste med å hedde ballen i mål og bli regelrett brytet ned av to sveitsiske midtstoppere. Ja. Du mente at det var en riktig situasjon av dommer. Du går imot omtrent en samlet verdenspresse, en samlet fotballekspertise som alle sier at her var feilet. Kan ikke du fortelle litt om hvorfor du mener det var en riktig situasjon? Jo, jeg mener jo det at, altså, for det første så dommeren dømmer jo frispark til rød spiller. Og grunnen til at han gjør det, det fordi at den røde spilleren har armene sine opp i ansiktet på begge de hvite spillerne han har rundt seg, faktisk. Rød spiller her er da Mitrovic, skytterne, ja. Ja. Men det klart at hvis den røde spilleren ikke hadde tatt noen forseelse selv først, så hadde det vært et soleklart straffespark, for han blir jo holdt voldsomt. Men igjen, dommeren oppfatter at den røde spilleren brukte sine armer i ansiktet til to spillere faktisk, og blåste da frispark utover. Så kan vi diskutere om det var stort frispark, lite frispark, men dommerens vurdering der og da var at det frispark utover før straffesituasjonen oppstår. Og da bryter ikke VAR inn. Men her kan vi jo diskutere, for at straffesituasjonen hadde jo sannsynligvis oppstått irrelevant av hvorvidt Mitrovic hadde brukt albuene. Ja. Og du kan se situasjonen selv på nrk.no, har de video ut av situasjonen. Så bruker han albuene mot de to spillerne, men han hadde jo blitt brytt i bakken irrelevant av det.
Ja, og det derfor jeg sier det at dommerens skjønn I sånne type situasjoner vil nok fortsatt gjelde. Og når det altså alle spillerne gjør egentlig forskjellelse. Den røde spilleren, som Mitrovic, han bruker armene sine, treffer to hvite spillere I ansikt og hodet, og begge dem kjører ut judoknep og han og legger han I bakken. Så igjen, dommeren skjønn der og da, Felix Birch oppfattet at det var røde spilleren som startet og blåste frispark utover. Og da har han sannsynligvis fått beskjed fra Moskva, der var teamet sitter, at du dømte riktig. Han har I hvert fall fått beskjed om at det ikke anses som en clear error at den ikke blåser straffe. Riktig, riktig. Og så det også Kane da, du har jo sett I samme situasjonene du også mot Tunisia, det to omtrent ganske like situasjoner egentlig som Mitrovic I går mot Schweiz, hvor Harry Kane for England da blir regelrett brutt ned I feltet og roper på straffe, men hverken var eller dommer inne. Nei, for å være helt ærlig, jeg ble veldig overrasket over at Kane ikke fikk straffe I den første situasjonen I første omgang. Den synes jeg en soleklar holding, det oppfatter jeg som en clear error, og jeg ble veldig overrasket over at VAR-teamet ikke brøt inn der og ba dommeren ta en tur ut, eller anbefalt han å gjøre det. Når det den andre Kane-situasjonen, så jeg ikke enig I at det en clear error, fordi der kom det jo også nye bilder når kampen var ferdig, hvor man ser at Kane faktisk gjør en forskjellelse selv først. Han sa vel også det I intervju etterpå, at det var vel ikke den I andre omgang han var mest oppgitt over, så han skjønte kanskje han hadde gjort noe gærent selv. Men igjen, at han ikke fikk straffe I den første situasjonen, hvor han ble åpenbart holdt, en blatant holding, en soleklar holding, da ble jeg veldig overrasket over at VAR ikke grep inn. Men her, det synes jeg en clear error. Riktig. Og her trekker du igjen frem handlingsforløpet, altså hva som skjer først, hva som ja. Ser som nummer to, hvor viktig det? Nei, det jo helt opplagt. Altså som dommere så skal vi alltid ta den første forskjellelsen, men det klart at hvis vi ikke ser den første forskjellelsen, så må vi ikke la være å ta den andre forskjellelsen for det. Men hvis dommeren oppfatter at det frispark utover, før det da en straffesituasjon innover, så det naturligvis det som skjedde først som dommeren skal dømme på. Riktig. Så nå har vi fått noen runde klarhet til hvordan VAR fungerer. Men la oss se litt hvordan impact det har på spillet. Du nevnte tidligere for meg, altså for det første så du fornøyd med hvordan VAR har fungert. Absolutt. Jeg synes det har fungert veldig, veldig bra de kampene jeg har sett I VM. Og så kan vi alltid diskutere gråzonesituasjoner. Vi kan alltid diskutere om lista for det som anses som clear error for høy eller for lav. Men jeg synes den fremstår å være veldig høy, og det synes jeg veldig bra. Fordi at de såkalte VAR-motstanderne har jo sagt at nå blir skjermen borte, og det ikke noe å diskutere. Men jeg kan ikke huske at det har blitt diskutert så mye som det har blitt etter at VAR kom. Så dem tok I hvert fall feil. Men igjen, jeg synes det bra at lista for clear error så høy som den Det kan ikke bli sånn at VAR skal dømme innkast og kornere og frispark og midt på banen. Nei. Men så snakket vi også litt tidligere før vi gikk på her, stod vi og diskuterte VAR, og du nevnte for meg at femtedommeren, eller måldommer som han jo også blir kalt, blir jo nå obsolet, eller går jo vekk da, som vi ser I VM. Det ingen måldommer, det fortsatt måldommer I Champions League, UEFA, EM og så videre. Der har du selv opptrådt som måldommer. Men du mener altså at det kan ha en ganske stor innvirkning på spillet? Ja, det jeg legger merke til nå, det mange som har sagt at herregud, hvordan kan spillerne tørre å gjøre det man gjør I feltet når man vet at det VAR? Og jeg tror at der og da I kampens sete, ute på banen, hele verden ser på, jeg tror spillerne har mer fokus på å være kyniske, laget må vinne, koste hva det koster vil, enn å tenke at det sitter noen I en buss etter annet sted og kan ta meg hvis jeg gjør noe gærent. Men når det står mennesker der, jeg har selv opplevd det flere ganger når jeg har stått ved siden av mål I Champions League, så ser jo flere av spillerne nesten mer på meg, så de glemmer å hedde ballen I mål når den kommer. Så det nok en mye større preventiv virkning å ha menneskelige dommerressurser ved siden av målet der, når det gjelder at man skal få bukt med problems I feltet. Så du tenker at for eksempel utvalgte spillere nå kommer til å gjøre enda flere forskjellelser I feltet? Nei, jeg vet ikke om man kommer til å gjøre flere forskjellelser, for man bør jo huske at det VAR her, så vi kan bli avslørt. Men igjen, der og da I kampens sete, så tror jeg det mer preventivt å ha menneskelige ressurser ved siden av målet. Mm. Og så det dette her med hvordan det innvirker på selve stemningen rundt spillet, hele VM-skjarmen som du sier, ikke sant? Motstanderne mener det blir diskutert mindre. Og ikke minst hvordan det går inn på dommerne. Altså, tar det litt av presset vekk fra hoveddommer, det å vite at ok, det en 50-50 situasjon her, jeg dømmer straffe og så får vi se hva VAR sier. Kan det bli litt sånn? Ja, jeg ganske sikker på det at det ingen dommer I VM som har lyst til å ta turen ut og sjekke på TV. På en måte så det selvfølgelig fint, fordi rettferdigheten seirer, og hvis du har gjort en åpenbar feil, så slipper du å leve med den. Du blir på en måte redda som dommer. Men jeg kjenner flere av dommerne som I VM, og det konkurransemennesker. Akkurat som lagene ønsker å komme til finalen, så ønsker dommerne å gjøre det også. Og jeg tror ikke den dommeren som må løpe flest ganger ut og sjekke video, dømmer finalen.
Nå det også sånn at som I et omtrent hvert VM så det jo mye kritikk mot dommerne. Det en utrivelig posisjon å ha. Det mye ræl som kastes mot dere dessverre. Men hva synes du om, om årets dømming? Altså jeg skjønner jo at du kanskje ikke utleverer kolleger, men det på topp? Det på pari? Jeg synes jo nivået på dommerne I VM har vært veldig, veldig høyt, og jeg synes VAR har fungert veldig greit, sånn som det skal, I henhold til den protokollen som vedtatt. Vi vil fortsatt leve med 50-50 situasjoner, det vil bli diskutert I lunsjen I morgen, jeg helt sikker på om Sverige skulle ha straffet eller ikke, men at det ble oppholdt som en klær error var det I hvert fall ikke. Men igjen, jeg synes dommerprestasjonen I VM overall har vært veldig bra, og der man har gjort åpenbare feil, så har VAR rett og slett sørget for at rettferdigheten seier og redda dommeren. Nå hører vi kampen I gang igjen bak her. Tusen takk skal du ha for at du kom, Edvardsen. Absolutt. Veldig hyggelig å ha deg I studio. Absolutt, da har vi fått litt mer oppklaring på hva VAR for noe. Og ikke minst dette med straffesituasjonen. Altså, det 50-50, så kommer ikke VAR inn. Det clear error? Det straffe uansett? Ja, så kommer VAR. Nå kan du skru tilbake på TV-en og følge resten av Tyskland-Sverige. Sånn det ligger nå, så vinner kanskje Sverige. Og sensasjonen I Sochi et faktum om kanskje 45 minutter.